Joshua King macht sich bereit an der Seitenlinie. Hier nochmal das Tor von Fabian Scheer in der 12. Minute. Da war der Kleinste und der Größte vorne. Scheer und daneben Shaqiri. Detter inn tidligere enn resten av de andre og da havner Espen Rudd på etterskudd, det han som utgangspunkt ansvaret for skjer men det er nødt til å falle samtidig der, hvis ikke så går det sånn som det gjør her igjen, dessverre